Christian von der Hall var fornøyd med seg selv der han satt i en fluktstol utenfor Victoria Falls Hotel. En kellner hadde akkurat brakt ham en Carlsberg, og nå satt Christian og så ut ved dammskyen som svulmet oppover regnskogen noen 100 meter bort mot terrassen. Han pustet ut, dypt og tilfreds. Dette var livet. Bare sitte her og la øynene hvile på disen over regnskogen. Tankene vandret, og han kom fort inn på det fine livet han levde i dag. Christians eventyrlige jetset-verden med en verden av konserndirektører og sjefsekretærer og penger. Det var det hverdagen hans bestod av. Han løftet hodet opp mot himmelen. Han så tre små propellfly kretset rundt der oppe over Victoria Falls. Om et snaut kvarter var det hans tur som en avslutning på den ukelange turen for ledelsen i Scandinavia Media Group. Skulle alle sammen opp et slikt fly. Men det var ikke flyturen Christian hadde i tankene. En helt bestemt setning kvernet rundt i han, vekselvis på norsk og engelsk, slik den hadde gjort i nesten 2 timer nå. Kicket er ikke frykten for å falle, men lysten til å hoppe. The kick is not the fear of falling, but the urge to jump. Det var det han hadde sagt, australieren med glise og de lure solbrillene. Det var det alt handlet om da han sto ytterst på utspringet i fastveiset metall. Sakte lukker Christian øynene og klemmer rundt ølglasset. Han har en tykk blå nylonrem rundt begge anklene, og remmen er igjen festet til en kjempemessig hvit strikk. Og strikken, den er knyttet fast et eller annet sted under brokanten. Han lener seg ørlite grann fram og stirrer ned i vannmassene langt, langt der nede, nøyaktig 111 meter under skotuppen hans. Det er definitivt det råeste han har vært med på. Metallplaten er knapt en halvmeter lang, med gelender på 2 av sidene, med en åpning rett ut mot Zambesielven. Han blir fort avbrutt av virkeligheten, der han står og drømmer. Med sammensnørte ankler blir han løftet fram på plattformen, og nå har han gjort akkurat det han har fått beskjed om, nemlig å plassere begge skotuppene utenfor kanten. Christian snur seg, fester blikket på konsernsjefen Bjørn Jagge, og smiler så tennene blinker som diamanter i tropesolen. Jagge løfter 2 fingre i været. Han gir ham V-tegnet, V for victory. Men Christian er så skjelven at det ser ut som et dobbelt V. Tør du dette, Christian? Roper Jagge. Men Christian svarer ikke. Are you ready, mate? Christian kjenner knærne begynner å svikte. Han strammer ryggen og fokuserer på å holde seg strak i kroppen. You sure, mate? There is still time to back out, roper australieren. Det snører seg i halsen til Christian, men han får presset ut noen ord og sagt Yes, I'm ready. Ok, good, mate. I'll count down from 5, like 5, 4, 3, 2, 1, jump! And then you're ready for takeoff. The kick is not the fear of falling, but the urge to jump, sier australieren med en selvsikker stemme. Christian hører australieren brøle. Are you ready, mate? You can do it. Vinden blåser sterkt, og flere svettedråper renner fra pannen og ansiktet til Christian. Han svarer, yes, og australieren roper ned til en guttunge under broa, som svarer med en selvsikker stemme, høyt og intenst. 5! Christian er 120% konsentrert, og kroppen er full av adrenalin. 4. For 10 år siden ville det vært helt greit å hoppe, men ikke nå. Christian hører stemmen til Tessa bakerst i hodet. Fy faen, så uansvarlig! Du har 2 barn! Hva hvis strikken ryker? 3. Christian er nervøs. Hjertet pumper fortere enn aldri før, og han kaster et kjapt blikk bakover mot broen, hvor de står samlet og venter på at han skal hoppe. 2. Christian lar seg friste av den deilige mestringsfølelsen han vil få hvis han hopper. Tenk så deilig det vil være når alle jubler for meg. Når noen rappellerer ned og heiser meg opp igjen, da skal jeg feire, tenker han. 1. Christian trekker pusten så dypt han kan, men det blir bare et lite gjesp. Adrenalinet har snart pumpet rundt i kroppen hans i 1 time, og det har nå spredd seg helt ut i fingerspissene og tærne. Urge to jump, det er det som går rundt i hodet hans. Bungee! Han lener seg 3 centimeter forover og kjenner kroppen falle utfor. Han er i fritt fall. Faen, fy faen, tenker Christian mens han lener hodet bakover. Strake ben og armene ut til siden. Han flyr nedover og føler seg som en fallende gjenstand i 200 km i timen. Tankene flyr rundt i hodet hans, men han klarer ikke å tenke eller la tanken til andre. Han ser bare ned mot de kraftige strømmene i den brede elven. Vannflaten kom nærmere og nærmere. Kicket er ikke frykten for å falle, men lysten til å hoppe. Christian retter seg opp i fluktstolen og tok en stor slurk av Carlsbergen. Adrenalinkicket var for lengst gått over i smertestillende velbehag. Langsomt så han ned på klokken, en Pulsar Acurex sportsklokke. Patek Philippe-uret, som han vanligvis gikk med, hadde han lagt igjen hjemme i frykt for at det skulle bli ødelagt i løpet av denne turen. Selv om Pateken var det mest eksklusive klokken i Christians samling, var det ikke den som betydde mest for ham.
Lommeuret med lokk og lenke, som hverken var spesielt fint eller verdifullt, holdt han i plettfri stand i og med at det var en gave i forbindelse med konfirmasjonen hans han fikk av sin far. Klokken var snart 5:30, fortalte LCD-displayet bak reksen. Og opp i hjørnet viste klokken at det var 19. november 2000. For et år det hadde vært. Christian tenkte på hvordan den lille forvandlingsfinten hadde gjort det møte med konsernledelsen i Hackett i Paris, som hadde gjort det mulig for den forretningsdrømmen han var nå i ferd med å realisere. Christian von der Hall.